Jeg heter Maria Therese, og jeg har en lett grad av cerebral parese. Jeg heter Silje, og har cerebral parese. Mitt navn er Tine Verdandi Vesterås, og jeg har Ehlers-Danlos syndrom. En del av sykdommen går ut på at jeg ikke tåler kulde så godt. Det skolen gjorde var jo det at de satte opp et strømuttak rett ved handicap-parkeringsplassen. Det var utrolig stort. Jeg ble så glad. Det er jo litt sånn ironisk å ha cerebral parese og finne ut at man skal jobbe med dans. Men så har jeg hele tiden hatt den enorme lidenskapen da, som har gjort at jeg ikke helt har klart å gi slipp på det og prøvd å finne en vei inn. Det som er skummelt er at jeg er nødt til å skrive at jeg sitter i rullestol. Jeg på en måte har resignert og sagt at vet du hva, de kommer ikke til å ta meg inn, for at hvis jeg skriver at jeg sitter i rullestol, så blir den kasta. Holde det skjult har gjort at jeg blir tatt på alvor som alle andre. Men så gir jeg jo samtidig ikke arbeidsplassen anledning til å tilrettelegge for mine behov. Nå har jeg jo søkt arbeidsavklaringspenger, sånn at jeg slipper å jobbe fulltid. I det å prøve å finne en annen karrierevei, så kanskje jeg ikke trenger så mye fra NAV etter hvert, men at jeg trenger det akkurat nå, da. Det er egentlig veldig lett for en arbeidsplass å tilrettelegge. Det koster ikke arbeidsstedet noen ting. Det er kun å hente inn litt informasjon og få tilrettelegging. Jeg er opptatt av at alle kan få like muligheter. Jeg kan jobbe 60%, og det eneste jeg ikke klarer er å være 100% mobil og 100% i jobb. Jeg har lyst til å gjøre nytte for meg. Jeg kommer til å gå på veggen hvis jeg er nødt til å sitte og ikke gjøre noen ting. Fordi vi er like stor ressurs som alle andre. Vi har kanskje en større ressurs på mange områder. Det eneste vi trenger er en liten tilrettelegging. Hvis jeg faktisk er enda mer tydelig rundt det, så vil det være lettere for folk rundt meg å tilrettelegge og også forstå den situasjonen jeg står i, da. Så jeg tenker jo nå at det egentlig bare er lurt å si det til en fremtidig arbeidsgiver og kunne være åpen rundt det.